Velkommen til Marmor Sacks! Det var fem, men syv, to, to. Å, sånn. Kom etter. Yes. Syv! Nå skal vi med på kvadrat. Ja! Oi, jeg ser ut som en bright like a diamond. In an arms of an angel. Ja! Ja, der har du det. Se her. Det var fine. Men kan vi møte og tvinge de til å snakke med mange? Det er noen mye skjerm og sånn. Den var kul, Stian. Jeg likte ditt skjerm. Jeg synes ikke kjøper denne her. Bare fordi det var en pøk på seg. Men du? Nei, du er ikke bra. Vi føler oss som sånne pøbelunger som er på shopping, for vi gjør egentlig ingenting annet enn å bare se på ting og le og se på ting. Hva er det her for noe? Oi, den er bra! I got 99 problems. Eksempel 1. And a bitch ain't one. Hit me! Du! I really like this. Dear future husband, I want to wear this. Dear future husband. Kan du ikke, The Meghan Trainor? Synes du det var fin, Megan? Den kjorta. Du har ingen formeninger om noen ting. Nei, jeg var fin. Jeg vet ikke om det er min ting. Jeg synes han var grei nok, altså. Sten, om du har en nyhetsfølse? Nei, du er ikke så mye, Grammy. Jeg kan ikke lytte av. Men. Men. Livet er en gave, så burde du bare tenke på det litt. Og feire jul for deg selv. Hver dag. Jeg har ikke noe mening. Takk for meg. Takk for meg. En dame spurte nettopp om jeg ekspederer her. Om du ekspederer? Ja, og svarte nei. Ja, det er sikkert fordi vi ikke har med oss det vesker og jakker sammen. Og så... Siden vi lar en kjenne vårt for tiden, siden mamma er fin opp. Ok, men nå må vi finne sånne pakkeleker, hva? Ja! Skal vi gå på Nille? Ja! Nille og sånne ting. De har selfie i denne sangen. Ja, stemmer. De har selfie-sang. Kult! Ja, da! Jeg liker bacon. Og sikker meg selv, da. Jeg tror de leker slåss. Ja. Tror de leker slåss, altså. Make and bacon. Make and bacon. Som Tiril sa, så har meg og bacon. Nei, det er ikke bacon. Stian, han har fått mat. Og jeg er så shaky. Ok, vil du presentere maten vår? Hva er det deg nå? Det her er focaccia-brød. Ja. Med ost og mozzarella og pesto. Og så er det sånn salat. Og det er sånn grønne ting. Det var godt. Det var det beste med det. Det lukter veldig godt. Veldig godt. I'm excited! Det er drikk godt. Det er faktisk veldig godt. Det er fra Wayne's Coffee. Fant du pels i røra? Pels i røra! Okay. Nå er Hanna med oss. Meg og Tiril. Nå skal vi bakke lussekatter. Ja. Og så skal det er egentlig jeg som baker igjen. Ja, det er egentlig. Hei, jeg rørte melken. Ok, ja. Og jeg satt på ovnen. Og så etterpå skal vi filme noe. Muligens. Det får du vente seg. Oppdatering. Lykke har drept Gjæren. Ja, men de har ni liv, har de ikke. Og vi drepte Lykke. Ikke så drept Gjæren. Nå har jeg stått her og målt temperaturen, og så bare... Han møter bryne og klemp og... Bare havet. Jeg drepte jæren! Jeg tok selv meg! Jeg gjorde ikke så! Men om jeg må gjøre det på nytt igjen da? The Lucy Cats are in the oven! Ja da! Jeg tror de står fannige. Ja! Hei, det var oss til jul! Vi gleder oss til mat! Vi gleder oss til mat! Og at vi endelig kan filme denne videoen, for det har gått så 3 timer nå! Tilbake med spør Hanna på spambidyr! Og en skjev engel! Og en skjev engel! Akkurat dyr! Hvis de fatter den, men det er ikke sikkert de fatter den. De fatter den sikkert. Hvis du fatter den, tell oss den i kommentar. Yes! Det er ikke farlig! Det er så varmt! Det er så varmt! Nei! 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 Nei
Oh, the Lucy cats, look at them, they're so pretty. Så nå sitter vi og lager våre ugly Christmas sweaters, og altså, den er jo en ugly Christmas sweater. Med et juletre, og Hanna Søyden kan det bli en danse. Yay! Vi begynte liksom å filme dette, og så bare gikk alt helt. Med minnekort og batteri og bare alt sammen. Så jeg tror ikke jeg kommer til å legge det ut. Kanskje jeg kommer til å legge det ut som en del av vloggen mitt. På en eller annen dag eller noe. Maybe. Det var det beste der. Yay! I'm excited, folks. Jeg er så trøtte. Jeg er kvart. Hva er det som holder det? Hva er det? Hva er det? Ja.